Ja, jeg er på tur i Hestfinnmark. På vei til et brøyevann som jeg skal prøve. Jeg har gått et par tre timer og kommet så vidt over halvveis. Men det er tidlig ennå. Det er rett etter sankthans, 25. juni. Så jeg håper det er noe bitterfisk, selv om det er tidlig i Finnmark. Det er ikke noe insekter. Det er veldig lite. Og det begynner spennende. Så det blir en fin tur uansett. Jeg gleder meg. Ja, nå er det bare 700 meter igjen til et teltplass. Ikke så langt igjen. Jeg ser nå vannet her ifra. Det kan jo være kaldt i det vannet. Spørsmålet hvordan fiskeforholdene er. Jeg ser det kalde is der. Isen er i vannet. Flere plass. Kanskje ikke et godt tegn, jeg vet ikke. Men vi får nå se. Skal vi prøve? Ja, det er nå et lite bit, så skal det være mulig å kunne få seg et par stykker. Ja, godt å komme frem, hunden. Ja. Ja, er dere sliten? Veldig fin å komme frem til røyevannet og teltet. Ja, det var veldig fint. Ja, og ben og halv ett før vi var fremme. Men det var jo en behagelig temperatur å gå i. Det var lurt at vi gikk etter at det hadde kjølt ned litt. Så jeg var veldig lurt det hunden, ja.
er dere der. Dere skal være i løgn. Skal ikke for å reke rundt på vidda. Nei. Dere kommer der til å være i løgn når han får fiske. Han skal ikke for å reke rundt på vidda. Nei. Det er bare å gå i løgn. Begynte dere å savne han far? Synes dere han far blir litt lenge borte, hva er det? Han kommer jo nå. Han har bare vært borte halvannen time. Eller kanskje to. Ja, han har fisket noen timer i dette vannet, både i går, ettermiddag, kveld og i dag, men det er helt livløst. Det er rent røyevann, og det er verste sort vind, nordøs, ganske kraftig og kaldt i vannet. Isen kalver jo flere plasser her, og ikke innsiktlig, så jeg tror det er ganske håpløst, i hvert fall med denne vindretningen. Og det er ikke så varmt heller enn 11 grader. Men hadde vannet vært varmere, så skulle 11 grader være greit det. Så planen nå det er at jeg skal gå til noen nye områder hvor det er ørret. Jeg tror ørretten større sjanse for at han kan ta i på sånn her vær. Jeg har nå prøvd i natt med bottensett, men det har ikke vært rørt i det hele tatt. Så. Det virker som hun bare er å sture. Den arktiske dronningen, hun er ikke bare. Hun er som damer kan være. De kan være vanskelig. Og de kan være fantastisk. Sånn er det bare. Men det er fint her. Det er en nydelig plass. Så jeg gleder meg nå litt til å oppsøke nye vann og eventyr. Det kan bli bra det. Det gleder jeg meg til. Thank you.
Ja, første på fluestanga i år. Aller første, men den var ikke stor. Nei, ja, det var... Slåss nå, Ola. Skal han jo ha. Slåss, Ola. Farvel. Takk for dansen. Du skal vente på meg. Hørte vi som barn. Det er første middag med ørretvannet. Jeg er ordentlig sulten. Meksikansk gryte med pølser oppi. Smaker helt utmerket. Og brødskiver til. Thank you.
en fantastisk fin leirplass jeg har her. Det er en av de bedre jeg har hatt. Med innløpet av elveinnløpet til et ørretvann som skal være et bra ørretvann. Men det var kraftig vind her i går og ganske så kaldt. Men jeg fikk meg en virkelig flott ørret. Og en litt mindre. Men nå har han dreid litt på vinden. Han er litt mer mot sør. Han er sånn øst, sør-øst. Og så er det blitt varmere. Han er 21 grader nå. Og jeg har faktisk hørt, eller sett rett ut, tror jeg er to vak nå til sammen. Så kanskje det begynner å bli litt mer liv i fisket. Den eneste bekymringen er at det er en del vind. Det er kanskje ikke så helt enkelt å kaste med fluestang. Men jeg skal nå prøve meg. Jeg bare tar meg litt morgenkaffe her nå. Og nyte denne fantastiske, flotte dagen. Det er jo bare helt nydelig på vidda nå. Og i morgen melder det enda varmere. De to dager som kommer nå med varme. Og han var meldt opp i 28 grader. I dag var det meldt 19, og han er jo over 20, så det kan jo bli varmt. Jeg har erfart før på vidda at det blir varmere enn det melder når han først slår til med varme her. Så jeg håper han ikke bekker over 30 grader. Det får jeg håpe. Jeg skal nå bli her et par dager til, så skal jeg gå tilbake til Røyevannet. Der har jeg telt. Jeg tok bare tarpen med hit og bor i den. Og kanskje det... Det har vært varme nå at det blir litt liv i røya. Det er jo til å håpe på. Men med røya så vet man aldri hva som skjer. Men det er virkelig fint nå. Jeg koser meg. Og hundene ligger bare og slapper av. Vi har det fint her nå.